Vi må få det til å skje noe spennende her i byen. Ellers kan det hende at mamma vil flytte til et annet sted. Tror du virkelig kommer til å gjøre det? Helt ærlig, vi vet ikke hva mamma er i stand til å gjøre. Den gode nyheten er at vi har noen av de beste og smarteste hjerne i galaksen her til å komme med noen del til nye historier. Så, da starter vi. Ok, hva har vi til nå? Jeg finner de mektigste menneskene jeg vet om og river! Nei! Du lot meg ikke fullføre. Trengs ikke! Av fingrene deres. Det gjør det ikke bedre. Jeg vet ikke. Det fingerkuttet i den høres ganske bra ut. Jeg synes vi kan gå opp for det. Jeg kan ta 7 fingre i løpet av dagen. Skal vi si ha det nå, eller senere? Skye? Jeg vil bare si, bare så du vet det, kan du aldri flytte vekk fra meg. Sånn, aldri. Ta det med ro. Ingen skal flytte noe sted. Vi skal finne ut av det. Bra. Fordi før deg var min bestevenn en utstoppet ugle, og jeg går ikke tilbake til det, for han var så slem! Ok, godt å vite. Jeg er i West Havensburg, hvor innbyggerne er svært opprørte over et hull i bakken, som noen sier har blitt en stor fare. Kan du fortelle meg, hvor farlig er egentlig dette hullet? Nå har det begynt kvinner å få jobbe med nyheter. Ja, det... får du med deg, Bubba? Eksploderende brannhydrant! Det er også en trussel mot Havensburgs sikkerhet. Hva er årsaken til dette? Er vannsystemet trygt? Eller er det en tikkende bombe? Fiskelu får det til å regne! For mer som dette, følg med på Disney Channel!